Hei, velkommen tilbake til del 7 av denne innledning til jusstudiet, som har gitt under titelen «Hjernen er stjernen». Det er en titel jeg har lånt fra, stjålt fra, kall det hva du vil, en bok av den relativt unge norske hjerneforskeren Kaja Norengen, skrevet «Hjernen er stjernen, ditt eneste uerstattelige organ». Jeg synes at det er en veldig god bok. Hvis man er interessert i liksom, hva som egentlig skjer oppe i toppetasjen her, så er det en god bok å lese. Jeg har hentet en del fra den. Jeg har for så vidt lest en del andre bøker om samme emne. Dette er noe som emnet som interesserer meg nok så mye, selv om jeg selvfølgelig ikke er hjerneforsker. Jeg går ut fra at en person som Kaja Norengen, hun vet hva hun snakker om. Dette er ikke en journalist som har kommet og skrevet et eller annet populær variant av noe som man kan sånn halvveis. Jeg skal si litt om hjernen, hva som er oppe i toppetasjen her. Det er bare hjerne som har gjort mennesket til skapningens herre. Vi er ikke raskest på denne jorda. Vi er ikke sterkest, noe som helst sånn, men vi er smartest. Og det er det som har gjort at mennesket har fått den dominerende stilling, den posisjonen det har fått, og kanskje også som har gjort oss i stand til å ødelegge den kloden vi lever på, men det er et spørsmål jeg ikke skal gå inn i denne gangen. Hjernen veier ca. 1,4 kilo. Det kan variere litt. Menn har ørlite grann større hjerne enn kvinner, uten at det er påvist at det har noen betydning. Den består i stor grad av fett, så vi skal ikke bare snakke stygt om fett. Det er veldig stor grad av fett som er i hjernen vår. Vi har i gjennomsnittet ca. 86 milliarder hjerneceller. Ganske mye, et tall langt utenfor vår fatteevne. Nervetrådene, som utgjør ledningsnettet, som forbinder celler på ymse måter utgjør ca. 100 000 kilometer. Tilsvarende 2,5 gang rundt jorda ved ekvator. Det er altså et ganske komplisert system vi har oppi her. Hver gang vi opplever noe, eller lærer noe som fester seg som et minne, skjer det en fysisk forandring i hjernen. Man kan i visst tilfelle påvise det. Det er gjort noen tester på sånn taxisjåfør i London, som da må lære fryktelig mye. De skal være veldig godt kjent. De jobber i flere år for å liksom lære seg hvordan man finner frem i London. Og det har vært påvist at ved den læringsprosessen så ser man påviselige fysiske forskjeller i hjernen i det stedet hvor den informasjonen er lagret. Hjernen utvikler seg gjennom hele livet. Det er heldigvis sånn, i hvert fall heldigvis få som ikke er så unge lenger, at hjernen utvikler seg også når man har kommet et godt stykke opp i alder. Det er ikke slik som man kanskje engang trodde, at det var bare unge folk som, hvor hjernen kunne utvikle seg. Hjernen er det organ i kroppen som bruker aller mest energi. Den utgjør bare et sted mellom 1,5-2% av kroppsvekten til folk. Likevel mellom 20-25% energi av det vi bruker i løpet av et døgn, er det hjernen vår som bruker. Resten av kroppen bruker, i forhold til vekta, langt mye mindre enn det. Og vi bruker like mye energi, og enten vi studerer knallhardt mot eksamen, da virkelig er inne i eksamensinnspurten, eller liksom bare ligger på sofaen og sløver og ser opp i taket. Jeg liksom tenkte en gang at det ville vært fint hvis man kunne anbefale studenter å si at liksom, hvis du studerer ekstra hardt, så bruker kroppen mer energi, og det bidrar til, ja, går den litt ned i vekt og slik ting. Sånn er det dessverre ikke. Akkurat hjernen kan vi ikke bruke for liksom å øke forbrenningen. Det hjelper ikke å tenke så det knaker. Hjernen bruker like mye energi, uansett hva vi gjør og ikke gjør. Så tatt jeg med det også, bare for å få med det, at det er menneskets evne til å varmebehandle mat, som har gjort at jeg har fått nok energi ut av maten til å kunne holde liv i en så energikrevende hjerne som det vi har. Det krever veldig mye energi, og ved å varmebehandle maten, altså ilden, det at mennesket oppdaget ilden, lært seg å kontrollere den, gjør at vi får mer næring ut av maten vi spiser, enten det er kjøtt eller det er grønnsaker, sånt, så får vi mer ut av den enn om det bare spises rått. Og det er nødvendig for at du skal kunne få nok energi til å holde en så energikrevende hjerne som vi har i virksomhet. Vi bruker hele hjernen. Lenge så ble det hevet at vi brukte bare 10% av hjernen. Og så var det mye sånn om hvordan tar jeg bruk hele hjernen og alt dette her. Men det er selvfølgelig ikke sånn. Og så ville det være evolusjonsmessig idioti å ha et så energikrevende
og sårbart organ som vårt, som vår hjerne er, og så bare bruker 10% av den. Vi kan godt hende at vi ikke vet hvordan vi utnytter mer enn 10%, men det betyr ikke at vi ikke gjør det. Det er veldig mye av hjernen vi ikke vet, selv om vi har lært mye det over de senere 10 årene, etter at man har fått nye metoder for hjerneskanning og så videre og sånt. Altså, før i tiden så var det slik at det man lærte om hjernen, det var enten ved å studere hjernen til døde folk, eller noen ganger også gjennom en del hjerneoperasjoner, ikke alltid heldige, og en del operasjoner man i stor grad kunne sette store spørsmålstegn ved det etiske ved den behandlingen. Men det har gjort at man har lært en del om hvordan hjernen fungerer og ikke fungerer, og kanskje ødelagt livet til de som ble utsatt for dette. Ja, det var grunnen til det jeg sa, at energibruken er ganske konstant. Evolusjonen går langsomt. Mennesket har vært på jorden i ca. 250 000 år. Vi var jegere og samlere. Jordbruket kom for ca. 10 000 år siden. Så vi har hatt landbruk i ca. 4% av den tiden vi har vært, at det har vært mennesker på jorda. Det antas at vi har hatt et slags språk, ca. 120 000 år. Et skriftspråk, ca. 3 000 år. Selvfølgelig et langt mer enkelt, primitivt skriftspråk enn det vi har i dag. Og det er sånn at evolusjonen driver ikke med noe sånn grunnleggende redesign. Det er ikke slik at nå har utfordringen blitt mennesket så stor at nå liksom sørger naturen for en slags menneskeversjon 2.0. Det er ikke sånn det skjer. Det skjer en gradvis utvikling med sånn hack og patcher, hvis man snakker i sånn datateknologi, hvor man skal føye til litt her og fjerne litt der. Det som funker fortsetter, og det som ikke funker, det dør ut. Det er jo Darwins teorier om hvordan evolusjonen skjer. At det som er bra, det fungerer, og det som ikke er bra, det fungerer ikke. Vi skal ikke gå nærmere inn på det. Ting går langsomt. Vi har fortsatt reptilhjernen. Den hjelper oss ikke så veldig mye når vi studerer, men den er nå der. Jeg husker på et sånt kurs jeg en gang ble utkommandert på for instituttledere, så holdt psykologiprofessor Karl-Erik Grennes en forelesning, og noe det jeg mest husker fra det han sa, det var nettopp dette at vi har fortsatt reptilhjernen. Vi har fått mange lag utenpå, som har gitt oss kultur og dannelse og hva det nå er for noe, men den grunnleggende, primitive reptilhjernen, den har vi fortsatt, og den påvirker oss på godt og vondt, mest på vondt når det kommer til stykket. Men sånn er det bare. Vi har det som engelskmenn kaller de 4 F-er, som var grunnleggende instinkter som reptilhjernen står for. De kaller det 4 F-ene er fight, flight, feed, fuck. Jeg har prøvd å oversette norsk og kalt det 4 S-er. Slåss, stikk av, spise, sex. Det er det som skal til for at vi skal kunne overleve, og for at vi skal kunne føre slekten videre. Så det å overleve selv, og det å føre slekten videre, det er jo på mange måter menneskets raison d'être, meningen med livet, om man vil. Det er sikkert en del mennesker som vil mene at vi har helt andre meninger med livet enn dette her, men det er noen grunnleggende at vi må kunne gjøre dette for at ikke vi skal dø ut som mennesker. Kan vi kanskje klare å ta livet av oss selv som menneskehet uansett, men det skal vi la ligge. Vår hjerne er ikke utviklet for å tilegne oss abstrakte kunnskaper gjennom et ganske abstrakt symbolspråk. Det er helt med grunnleggende ting som det er egentlig laget for. Det som vi trengte å kunne som jegere og samlere og så videre, og så er det tilpasset litt, utviklet litt, men det går ikke så veldig fort. Det å lese. Kommer tilbake til lesing senere. Men det å lese er en veldig krevende prosess. Vi har et bilde av noen merkelige prikker og streker på et ark, som vi fanger gjennom øynene og kommer tilbake til synssenteret i hjernen. Og så skal det et eller annet sted, jeg vet ikke helt hvor det skjer, liksom dekodes på en sånn måte at hjernen vår innser at ja, men dette er tekst. Og så sendes teksten videre til hjernens språksenter, hvor den bearbeides videre, og så skal liksom språket dekodes til at det gir en mening for oss.
Før vi på en måte har skjønt innholdet, og at det kan, at det samler. Og at vi lagrer den det informasjonen vi har fått. Ganske lang prosess går ganske langsomt. Andre sanser går raskere. Noe av det som går aller raskest er luktesansen vår. Den har veldig direkte vei fra nesa og inn i de sentrale delene av hjernen. Det er fordi den er så viktig. I praksis mye viktigere enn å kunne lese, for det er den som har kunnet kjenne om ting er spiselig, om det er giftig, om jeg lukter på det. Mennesket har jo langt på vei glemt hvordan det er. Tidligere så luktet noen på maten for å kjenne om dette her ble noe trygt å spise. Man lukter på tøyet for å kjenne om det er skittent eller ikke. Noen av oss liker godt å lukte på vin og prøve å finne ut alle nyanser i lukt og sånt, og smak. Smak er veldig mye lukt på dette her. Den går veldig direkte inn til hjernen. Og det betyr mye. Hjernen, lukt betyr veldig mye også sånn vi går tilbake til forplantning. Sex, så er lukt veldig viktig. For vår seksuelle tiltrekning, seksuelle drifter, seksuelle lyster, betyr lukt veldig mye. Og det er ikke sånn parfymert søtlukt som nødvendigvis betyr noe. Det kan godt være helt andre lukter, som ikke nødvendigvis er delikate, som er det som påvirker oss på den måten der. Men det skal jeg ikke si noe nærmere om. Men det er i hvert fall slik, tilbake til der vi var, at det å tilegne seg et språk, tilegne seg en tekst, det er faktisk veldig, mentalt sett, ganske så krevende operasjon. Hjernen vår består av mange deler, jeg skal ikke si noe om den, men jeg skal kommentere en. Det er det som kalles pannelappen, eller prefrontal cortex, hvis man skal si det på latin. Den som sitter helt foran her. Det er den som gjør det mulig for oss å ta en del sånn litt langsiktige valg. Det som klarer å få oss til å liksom, tenke fornuftig, og tenke på hva som vil lønne seg på litt lang sikt, fremfor bare å gå for den kortsiktige nyttelsen. Og det er også som gir oss en del bremsemekanismer og styringsmekanismer som gjør at vi vet at visse ting gjør man ikke. Det er dumt av så mange grunner. Og nå kommer vi til noe som jeg hadde protestert vilt og heftig på, hvis noen hadde fortalt meg dette da jeg var rundt 20 år, sånn som jeg regner med at de fleste av dere er, nemlig at denne delen av hjernen er ikke ferdig utviklet før man er 24-25 år gammel. Noen mener at den er ikke ferdig utviklet før man er en gang mellom 25 og 30 år. Man kan da til få inntrykk at for noen er den ikke utviklet i det hele tatt, men det skal jeg ikke kommentere videre. Så det er en av forklaringene på hvorfor unge folk har en tendens til å gjøre en del dumme ting. Tenke kortsiktig. Tenke på liksom øyeblikksmoro og glede, og ikke tenke på konsekvensen av det man gjør. Det varierer jo selvfølgelig ut fra person til person. Man generaliserer litt her, og det betyr ikke at alle 20-åringer er like. Noen er mer modne enn andre også på denne måten her. Men som et sånt generelt bilde. Og en av forklaringene er rett og slett at vår hjerne er ikke ferdigutviklet når vi er 20 år gamle. Det er altså den delen av hjernen som liksom fortest kobler ut ved rus, sånn gjør folk gjør dumme ting i fylla, så er det ikke fordi at man plutselig finner på så mange ting som man ellers ikke vil tenke på. Men det er slik at bremsemekanismene svikter, styringen svikter, slik at det som i edru tilstand får oss til å vite at sånn gjør man bare ikke. Dette er helt uakseptabelt, vi oppfører oss ikke slik. Det svikter for en del i fylla, og så gjør man alle de dumme tingene som man da kan angre på dagen etter. Det er altså det som svikter når man begynner å bli dement, som gjør at, eller i hvert fall det som svikter først, som gjør liksom av og til at gamle menn begynner å klype kvinnelige sykepleiere i bakken, og pene gamle damer begynner å klype mannlige sykepleiere i bakken og slike ting. Man begynner å oppføre seg på en sånn måte som man jo vet at sånt gjør man bare ikke. Det er bare at det er også der noen sånne bremsemekanismer og styringer som har sviktet. Hjernen må brukes. Så at den forandrer seg hele tiden, gjennom hele livet. Men det forutsetter at den brukes. Den beste form for hjernetrim, det er å lære noe nytt. Det er jo egentlig ganske meningsløst å si til student, fordi at deres hovedbeskjeftigelse fra nå, og i hvert fall 5 år fremover, er at dere skal lære noe nytt. Og da å si at ja, men for å ta vare på hjernen deres, bruk hjernen, så må dere også lære dere noe nytt i tillegg. Du må lære noe nytt språk, eller noe sånt. Det gikk selv mye mening. Det kan gi mening for andre som ikke er i samme situasjon, hvor man da ikke har noe intellektuelt krevende aktivitet sånn til daglig, at det kan være viktig å lære noe nytt.
Så er det sånn at det ikke er noe som stimulerer hjernen så mye som musikk. Altså, det er noe av de teknikker man har fått med sånn hjerneskanning, som gjør at man kan studere hjerneaktivitet hos levende mennesker. Så har man sett at det er ingenting som stimulerer hjernen så mye som musikk. Det gjelder jo musikk i uansett form, men aller mest hvis du spiller et instrument. Det aktiverer omtrent hele hjernen. Spill etter noter, så jeg tar det med enda mer. Det er noe av det som virkelig gir hjernen mye å jobbe med, og som gir hjernen god trim. Men ellers er det litt sånn at en del sånn hjernetrim som man kan se lanseres her og der, løser kryssord, sudoku og en del sånne ting. Man sier jo gjerne at vel, løser masse kryssord, så blir du flink til å løse kryssord, men det hjelper deg ikke for så mye annet. Samme er det med sudoku og mange typer oppgaver. Uansett, det hjelper selvfølgelig å bruke hjernen, uansett hva man gjør, men det er viktig at den brukes. Og det er kanskje viktigere at du fortsetter å bruke den etter at du er ferdig å studere, at du liksom bare ikke faller ned i sånn vanlig tenkning, og bare gjør alt det du gjør av gammel vane, uten at du bruker huet. Det er noe jeg lærte en gang, noe som erfaring, hvor en sa at det er forskjell mellom 20 års erfaring og 1 års erfaring som er 20 år gammel. Så man har lært noe i en viss periode, og så har man liksom falt ned i et mønster, og så har man blitt der, uten å lære noe egentlig nytt, uten å liksom være i stand til å forholde seg litt kritisk det man gjør, så man lærer helt sett ikke noe nytt. Så dette er mer sånn som kommer mer når dere blir litt eldre, kanskje. Hjernen er på topp i 20-årene, siden går det bare nedover. Nå sa jeg akkurat at en del av hjernen ikke er ferdig utviklet før midten av 20-årene, kanskje ikke opp på 30. Men det er likevel sånn at når det gjelder liksom hjernens kapasitet, evnen til læring og sånn, så er den på topp nå. Og siden så går det bare nedover, dessverre. Trist for oss som har ungdommen et godt stykke bak oss. Ta vare på hjernen. Du har bare den ene, og du trenger å ta vare på. Det viktigste for å ta vare på hjernen, det er å ta vare på kroppen. Ting som svekker hjernen, som gjør at den blir dårligere. Høyt blodtrykk, høyt kolesterol, overvekt, røyking, alkohol. Sikkert andre også rusmidler også. Alt dette, sånn, en del av det er jo typisk sånne gammelmannsproblemer. Men det er viktig å ta vare på kroppen. Det er på et vis lett å skjønne at hvis du tar vare på kroppen, tar vare på sirkulasjonen, tar vare på kretsløpet, god kondisjon, godt hjerte, gode lunger, så er det viktig for å kunne holde i god virksomhet et så energikrevende organ som hjernen vår. Den tar altså, som sagt, 20-25% av den energien vi bruker, og den energien tilføres gjennom blodet, avfallstoffet føres tilbake gjennom blodet, hvor man kvitter seg med det. Så det at dette kretsløpet fungerer, det er lett å skjønne at det er viktig, også for hvordan huet vårt fungerer. Det har også vist seg at styrketrening er bra for hjernen. Jeg har ikke skjønt hvorfor det er sånn, og jeg har ikke sett noen egentlig forklaring på det. Jeg vet ikke om man har noen forklaring på det, men det finnes studier som viser at det har en viss positiv påvirkning på hjernen, at man også driver styrketrening, selv om jeg ikke kan si noe om hvordan dette skal gjøres. Det har også vist seg at melkesyre har i alle fall den effekt at det bremser en del ødeleggelser av hjernen. Bremser sånn utvikling av demens. Det er jo ikke akkurat noe man tenker på når det er ung. Men det er slik at det er på mange måter nå at dere legger grunnlaget for å ha en sprek hjerne når dere blir gamle. Så det å holde på av og til med litt trening sånn at man noen ganger kjenner melkesyre, det skal også ha en positiv effekt på hjernen vår. Igjen, jeg er ikke i stand til å gi noen forklaring, men det finnes studier som gir at sånn er det. Jeg skal si litt om hukommelse. Jeg skal ikke si så mye nå. Jeg kommer tilbake til hukommelse senere, men jeg skal si noe litt innledningsvis om dette. Jeg skal si noe mer om sånn læringsstrategier og sånn i neste del, og så kommer jeg tilbake til hvordan lære og deriblant mer om hukommelse, men jeg skal si litt sånn innledningsvis. Det første, og det er en av mine kjepphester, jeg har sagt mange ganger at jus først og fremst er et metodestudium. Du skal lære deg å kunne anvende jusen. Det som er viktig. Det er ikke et mål å huske. Du skal ikke pugge lærebøkene. Du skal ikke kunne huske for å gjenta omtrent med en papegøye. Du skal forstå, du skal trene opp ferdigheter slik at vi kan anvende kunnskapen.
Det betyr ikke at det ikke er mye som må huskes. Hukommelse er noe av det viktigste i enhver læringsprosess. Men det er helt avgjørende for at vi skal kunne fungere. Hvis ikke hadde hatt hukommelse, så ville vi ikke hatt noe språk. Da ville vi ikke hatt ord. Vi ville ikke visst hvordan de skulle kombineres sammen, hvis ikke vi hadde hatt en eller annen form for hukommelse. Vi ville ikke ha visst hvem jeg er, eller hvor vi bor, eller noe som helst sånn, om vi ikke hadde hatt en eller annen hukommelse. Selvfølgelig, hukommelse er helt avgjørende for at vi skal kunne klare oss som mennesker. Og det er også sånn at det er ikke mulig å forstå det vi ikke husker. Tenk at jeg skal skjønne ting som ikke husker det. Nei, jeg skal forstå det. Det er ikke så... Men altså, husker du det ikke, så forstår du det ikke. Det er mulig å huske det vi ikke forstår, men det er vanskelig. Operasangere synger opera på mange språk. Det er etter hvert blitt vanlig at opera synges på originalspråket. Det er mange grunner til det. Noen få som alltid setter opp på oversatt. Hvis man går på English National Opera, for eksempel, i London, så synger de alltid på engelsk. Selv om operaen opprinnelig var på italiensk eller russisk, eller hva det er. Men de fleste operahus, de fremfører nå på originalspråket. Så det betyr at en operasanger synger på norsk. Det er ikke så mange norske opera, men det finnes noen norsk. Synger på tysk, synger på italiensk, synger på engelsk, synger på russisk, synger på tjekkisk. Og sikkert også andre språk som man kommer bort til. Og det er klart, det er mulig å lære disse rollene. Og huske hva som skal sies, uten egentlig å skjønne det. En av våre store operasangere, Solveig Kringlebotn, sa det en gang sånn at da han ble spurt om dette med å lære roller på for eksempel tjekkisk, når hun sang Rusalka av Antonín Dvořák. Så det er jo visse teknikker for å lære det. Men hun sa også at jeg er jo papegøye, som bare etteraper lyder. Jeg vet jo ikke hva jeg synger, jeg kan ikke språket. Hun må selvfølgelig vite, liksom, hva skal hun uttrykke? Vite, er hun sint? Er hun lei seg? Er hun desperat? Er hun veldig blid? Altså, ikke sant? Du kan ikke gestalte rollen hvis ikke du vet det, men hun forstår ikke språket. Hun har lært seg lydene, men det er veldig arbeidskrevende å gjøre det. En skuespillervenn av meg sa en gang, jeg snakket med han om dette, lære seg tekster, lære seg roller. Og han sa at ja, det finnes jo teknikker for å gjøre det. Og da er det jo å snakke med noen språk som man forstår, altså ikke lære noe som man ikke forstår i det hele tatt, men bare huske en rolle. Så at vi har visse teknikker for å lære oss en rolle, men det folk ikke forstår, og folk undervurderer, det er hvor mye arbeid og hvor lang tid det tar å lære seg en ny rolle. Det å skulle huske ting, det er en veldig krevende måte å lære på. Det kommer vi tilbake til når vi skal si mer om læring. Som sagt, vi må huske en del, men det er ikke et mål å huske. Jeg har lest en god del bøker om studieteknikk, og for så vidt om hukommelsesteknikker. Bøker om studieteknikk handler veldig ofte om hukommelsesteknikker. Jeg synes det har vært vanskelig å overføre det man lærer i bøkene til de juridiske studiene. På en annen side så må vi huske mye. Altså, vi kan ikke starte med Adam og Eva hver gang. Uten mye paratkunnskap innenfor eget arbeidsfelt vil du aldri ha kommet til poeng. Vi kan ikke alltid gå tilbake til elementære og grunnleggende arbeide oss hele veien fram til en komplisert problemstilling før vi skal finne svar på det. Dessuten, om vi hadde forsøkt oss på det, så ville ingen ville betale oss for all den tiden vi ville ta for å komme fram til en løsning av det problemet. Underveis i en læringsprosess så må vi ofte pugge definisjoner før vi fullt ut har forstått begrepene. Før vi har internalisert dem til våre egne begreper. Du vil støtte på en del begreper som du synes er merkelige. Og som ikke helt skjønner hva det betyr, og så kan man lære seg en definisjon av dem, og så fra man har lært seg en definisjon, så tar det en god del tid før de er internalisert, og på en måte blitt en del av ditt eget begrepsapparat. De går fra å være noe du har lært, sånn utenatt, og husker hva det betyr, til å bli en del av ditt begrepsapparat for å forstå og beskrive verden. Det er mange ting som kan være vanskelige, som vi har lært oss. Altså, hva vil det si at noe er grønt? Hva vil det si at noe er stort? Hva er et hus? Hva er en sykkel? Hva er en bil? Altså, det er veldig mange sånne ting som vi har lært oss etter hvert. Og vi går ikke, når vi bruker disse ordene, så går vi ikke ut og tenker på sånne definisjoner av hva det er for noe. For dette er blitt noe av det vi bruker for å forstå og for å beskrive verden rundt oss, og slik blir det også med en del fagterminologi. Men underveis til vi har lært det, så er det kommet ikke unna en del gammeldags pugg. Når jeg har lært oss ordene, så bruker vi ikke definisjonene. Jeg merker jo av og til når jeg underviser at det kan være vanskelig. Jeg bruker ord og uttrykk. Det har blitt en del naturlig del av mitt språk. Og så skal jeg prøve å forklare studenter hva det egentlig er for noe.
Så var det noen definisjoner slik jeg lærte en gang, men de har jeg jo glemt. Mens liksom hva den betydningen den som jeg bruker, ja, den sitter fortsatt. Og det er en del av en sånn læringsprosess. Så det betyr at, som sagt, på vei dit så er det en del å huske. Så kan jeg nevne to bøker om hukommelsen. To helt ulike bøker. Jeg har sagt, som sagt, det finnes veldig mange bøker om hukommelsesteknikken. Jeg synes en av de bedre, av de jeg har lest, det er denne av Oddbjørn Bye, som heter Bedre hukommelse, Best of Memo. Oddbjørn Bye, det er, han er sånn som har liksom, sånn hukommelseskunstner som driver og konkurrerer i det å huske rekkefølgen på kort, kortstokk og mye annet sånt, ved å bruke den type teknikker. Det kan læres hvis man er interessert i det. Jeg har aldri funnet det veldig nyttige, men det kan nok variere en del. Den handler mye om det, den boka. Den handler mye om sånn om å huske navn. Det er dårlig til, i hvert fall. Sånn. Men hvordan husker du en handleliste? Hvordan husker du liksom, hva som er de største landene i verden? Hvis du skal holde et foredrag, en tale, uten å ha noe manus å holde deg til, hvordan husker du hva du skal si? Altså, en del sånne teknikker, det handler denne boken om. Det er mange andre bøker som handler om det også. Jeg synes dette er en av de bedre, tross alt. Så veldig nyttig i studiesammenheng synes jeg ikke disse bøkene er. Og så er den andre boken, skrevet av Hilde og Ylva Østby, som heter Å dykke etter sjøhester, en bok om hukommelse. Det er ikke en bok om hukommelsesteknikk, men om hvordan hukommelsen vår faktisk fungerer. Søstrene Hilde og Ylva Østby. Ylva er psykolog, førsteamanuensis ved Universitetet i Oslo. Hilde er journalist. De anmelder blant annet sakprosa i Aftenposten for tiden. Så de har da sammen skrevet denne boken, Å dykke etter sjøhester, som handler om hvordan hukommelsen vår fungerer. Det er veldig mye vi ikke vet om hvordan hukommelsen vår fungerer, men jeg synes at hvis man er interessert i å vite litt mer om hvordan hukommelsen fungerer, vel, så er det en god bok å starte med. Det er ikke noe man trenger å kunne som student, det er ikke det. Det er igjen bare sånn, jeg synes sånt er spennende. Tre typer hukommelse. Eller fire vil noen av det kanskje si. Men det er litt uenighet om hvordan man velger å definere det. Men si til. Vi har korttidsminne. Det er det som gjør at vi ikke har glemt begynnelsen på setningen når vi kommer til slutten, og derfor forstår meningen i den. Altså hvis du da ikke har noe korttidsminne, hvis det er fullstendig blankt, så vil det være slik at når noen har sagt en setning, og det kommer til siste ord, husker du ikke hvordan det begynte, og du forstår ikke noe mening med hva som sies. Og så er det det vi kan kalle arbeidsminne. Det er det vi bruker når vi bearbeider stoffet, og det er kanskje det vi vet minst om. I hvert fall har jeg klart å finne ut minst om det, og det er også slik at det jeg klarer å finne ut, det spriker litt i ulike retninger. Så alt tyder på at her vet vi ganske lite. Her kan vi hente fram informasjon fra langtidsminnet, kombinere det med ny informasjon, bearbeide det, kombinere det med det nye vi lærer. Det er altså det vi bruker når vi lærer, og det vi bruker når vi tenker, egentlig. Som sagt, vi vet veldig lite om hvordan det fungerer. I hvert fall har ikke jeg klart å finne ut veldig mye om det. Og jeg har inntrykk av at meningen er litt ulike når man leser ulike forfattere som skriver om det samme. Og da vil jeg visst igjen si at da snakker jeg om så den type bøker jeg liker om sånt. Og det gjelder jo både Kaja Noringens Hjernen er stjernen, og det gjelder også Hilde og Ylva Østbys og Dykke etter sjøhester. At dette er jo bøker skrevet av fagfolk som kan sine ting. Hilde og Ylva, så er det Ylva som er fagspesialisten på dette her, men de kan sine ting. Bøker skrevet med journalister, heller for så vidt av den typen, se hvor flink jeg var. Jeg studerte, gjør som meg, og det blir veldig flink. Jeg er litt mer tvilende til de bøkene. Det finnes veldig mange sånne også, og de kan også slå om seg med flott og hvordan hjernen fungerer, hvordan hukommelsen fungerer og sånt, for så vidt akkurat som jeg gjør her da. Uten at det er så veldig mye å stole på. Og så har vi langtidsminne. Der det ligger lagret lenge. Kanskje evig. Noen mener at jeg har fått frem til vi dør. Da. Det er vel ikke så mye som er lagret etter at vi er det. Men hvor ting ligger lagret lenge. Vi skal komme mer tilbake til hvordan hukommelsen fungerer senere. Vi skal, som jeg nevnte, så skal vi nå si litt om litt ulike læringsstrategier før vi går ned mer sånn studiemetode-ting etter det. Fire stadier i hukommelsesprosess.
Det er informasjonsinnhenting i korttidsminnet, der vi henter inn ting som vi på en måte kan bearbeide lett i korttidsminnet. Stort sett sier vi at vi klarer å huske 7 elementer i korttidsminnet. Blir det mer enn det, så klarer vi ikke mer. Da går vi sur. 7 ord, 7 tall, sånn kan man gruppere ting, så man kan klare å huske ting mer. Men det er gjerne det man sier, at det er 5-7 elementer, det vi klarer å huske. Da vi henter inn ting når vi leser, putter det inn, og så blir det bearbeidet videre. Så bearbeides det i langt i arbeidsminnet. Det er vi på en måte arbeider aktivt med stoffet. Så lagres det i langtidsminnet. Denne prosessen har vi en viss grad kontroll med. Så når vi skal lære, så gjelder det å lære ting slik at vi får det lagret i, altså at vi får lagret det som er viktig i langtidsminnet. Og det må vi da, dels er det selvfølgelig hva vi henter inn i informasjonen, ikke minst hvordan vi bearbeider det. Og så er det da det siste stadiet som vi egentlig ikke har noe kontroll over, det er gjenkalling, når vi skal begynne å hente fram det som vi håper ligger her inne et eller annet sted. Sitte på eksamen eller når det er, og skal finne fram til noe og prøve å huske ting. Og da er det sånn at den prosessen kan vi ikke kontrollere veldig godt, men vi kan forberede den ved å bearbeide stoffet på en sånn måte at det skal være enklere å gjenkalle det når det kommer til stykket. Ja, det var det jeg sa. Bearbeide det som er viktig, og det er viktig å understreke at vi skal bearbeide det som er viktig, slik at det er dette vi senere kan gjenkalle fra langtidsminnet. Langtidsminnet vårt er ikke til å stole på. Hukommelsen vår er egentlig ikke til å stole på. Det er litt sånn at hukommelsen lagrer ikke alt, som vi opplever som en sånn der lang sammenhengende film som vi kan spole av. Den lagrer bruddstykker litt her og litt der, og er det noe som den ikke får til å stemme og ikke får til å henge helt sammen, så putter den i det den synes mangler, og så gjør den også når den gjenkaller noe. Det her, liksom, dette var ikke logisk, her er det noe som mangler. Så putter hjernen vår inn det den synes skulle vært der. Hvis det er noe som ikke stemmer, som synes ikke hører hjemme, så dropper den det der. Så liksom, hjernen vår er ikke til å stole på, selv om vi ofte er avhengig av dette. Det var så mye om dette. Neste gang læringsstrategier med mer, og så studiemetode etter det. Takk for meg.